Se for deg kreftpasienten Tilde. Etter operasjon og strålebehandling ville hun vanligvis ha gått igjennom samme kjemoterapi som mange andre med samme sykdom. Noen medisiner ville hatt effekt på sykdommen, men noen kunne også resultert i overbehandling, blitt gitt på feil tidspunkt, eller vært for lite treffsikre. Men nå skal Tilde få persontilpasset medisin. Det innebærer å kartlegge hennes og kreftcellenes genetiske profil, og identifisere viktige miljø- og livsstilsfaktorer. Legene kan så skreddersy en mer treffsikker behandling til Tildes biologi. Målet er nemlig å gi rett medisin til rett person til rett tid. Det blir i tillegg enklere for legene å forutse hvordan behandlingen vil virke på Tilde. Med informasjonen fra en genetisk profil har vi også muligheten til å avdekke sykdommer som hver enkelt er disponert for, gi persontilpasset forebygging, forutsi selve sykdomsforløpet, forhindre overbehandling og redusere bivirkninger. Persontilpasset medisin gir ikke bare store fordeler for pasienter, men også for samfunnet, som sparer på at kreftpasienter blir friske og arbeidsdyktige. Spørsmålet er bare, hvordan kan dette gjøres tilgjengelig for alle?